Velkommen til privatfly. Prisene du ser her kan endre seg. Oppdaterte priser finner du på privatfly.no. Når du skal ta PPL, er det første skritt å ta teorien. Det er vanlig å bruke 3-6 måneder på hele pensum. Når du har bestått teorieksamen hos Luftfartstilsynet, kan du sette i gang med flytimene for alvor. Du kan velge hvilken som helst flyskole i Norge. Privatfly tilbyr 3 forskjellige teoripakker. De skal vi se nærmere på nå. PPLA grunnpakke. Uten lærebok og navigasjonspakke. Du får tilgang til nettskolen i 2 år, hvor du også finner en online versjon av læreboken. Her sender du inn oppgaver som blir rettet, og du kan sende spørsmål til skolens instruktører. Her kan du også trene på frigitte eksamensspørsmål. Dette er pakken for deg som allerede har lærebok og navigasjonsutstyr. Pris 4950. Inkluderer ikke frakt og klasseromsundervisning. PPLA grunnpakke med lærebok, uten navigasjonspakke. Denne pakken inkluderer grunnpakken samt at du får med en lærebok. Vi har en egen lærebok og et kursopplegg som er tett knyttet opp mot boken. Dette gjør at kurset er meget oversiktlig og sikrer at du kommer gjennom hele teoripensum innen du meldes opp til teorieksamen. Dette er pakken for deg som allerede har navigasjonsutstyr. Pris 5750. Inkluderer ikke frakt og klasseromsundervisning. PPLA grunnpakke med lærebok og navigasjonspakke. Denne pakken inkluderer grunnpakken, lærebok og navigasjonspakke. Navigasjonspakken inneholder følgende: CRP1 computer og ANZP1 plotter. Dette trenger du på eksamen og når du skal ta flytimer. Pris 6850. Inkluderer ikke frakt og klasseromsundervisning. PPLA klasseromsundervisning er obligatorisk og avholdes i Oslo før hver eksamensperiode. Det er krav om at denne undervisningen er fullført før eleven kan meldes opp til eksamen. Denne undervisningen må fullføres hos oss. Vi har ikke anledning til å godkjenne klasseromsundervisning som er gjennomført ved andre skoler. Pris 1850. Må fullføres før oppmelding til eksamen. Denne undervisningen er en viktig forberedelse til eksamen. Alle fag blir gjennomgått. Undervisningen er på 20 timer og strekker seg over en helg. Her ser du eksempel på en timeplan. PPLA prisliste 2010. Grunnpakke uten lærebok og navigasjonspakke. Pris 4950. Grunnpakke med lærebok uten navigasjonspakke. Pris 5750. Grunnpakke med lærebok og navigasjonspakke. Pris 6850. Klasseromsundervisning 1850.